Det er ikke bare vannkraftverk vi kan bruke for å lage strøm. Vi kan også bruke vindkraftverk. Vi kan plassere ut vindmøller i naturen, og når det blåser kraftig, så kan vindmøllene snurre rundt. På vindmøllen så har vi festet en generator, og det er den som produserer strøm. Hvis du ikke helt husker hva en generator er for noe, så kan du se en egen film om det. Ute i naturen så skjer vind av seg selv. Det at solen varmer opp jordkloden, og at jordkloden snurrer rundt, lager vind. Vind er egentlig bare luft i bevegelse. Men siden ikke vi har vind her inne på Villvite, så bruker vi en sykkel til å trakke rundt for å lage vind. Vind setter i gang vindmøllene, som setter i gang generatoren, og vi lager strøm.